Først så visste jeg ikke at det var det. Først så trodde jeg det var Gud. Jeg pleier ikke å huske det jeg drømmer, men dette her husker jeg veldig detaljert. Sitter liksom i kroppen. Men du opptatt av David Bowie? Nei, det jo ikke det helt tatt. Hvem var det han så på deg som? Tror han så på meg at som jeg var en dame. Men synes du han høres annerledes ut, eller? Kanskje litt lysere. Og så var det et eller annet med stemmen min. Ja, du er litt hes, eller? Så går jeg ut på gata da. Nei, så tenker jeg litt på det, og så... Så går jeg inn igjen. Og så hadde du sex med han? Ja. Hvordan var det? Var det ikke rart? Nei, det var deilig, altså. Det er sånn overveldende godt, det må jeg si det. Jeg merket jo det, og jeg var jo egentlig veldig oppgissa. Han ville hatt sex med en mann. Han er ikke homo, skjønner du? Hæ? Nei, han er ikke det. Nei, det er rart med det, men det var liksom litt sånn... Du? Sensasjonelt, på en måte, for meg, da. Holder du underbuksa på? Jeg har ikke noen andre å prate med om dette her enn meg, så... Og kona mi, selvfølgelig, da. Ja, du har ikke sagt det til henne? Jo, jeg fortalte det med en gang jeg kom hjem, ja. Er du ikke enig? Hvorfor sier du til meg?